Jeg heter Tommy, flyttet fra Ørebekk til Kapjonstien. Og jeg heter Hilde. Flyttet på samme sted. Og flyttet vært på flyttelasset. Altså, vi bestemte oss jo på impuls. Fordi at vi visste jo at huset vårt måtte begynne å trenge litt vedlikehold. Og da var valget om å bruke mye penger på hus, vedlikehold eller kjøpe leilighet. Det var det som var avgjørende. Pluss at Hilde falt jo helt på beliggenheten. Pladask for både beliggenheten og hvordan leiligheten er innredet. Den er praktisk og god. Den har gode løsninger. Mm. Hus krever mye jobb og vedlikehold hele tiden. Og når man har en hytte i tillegg og fulle jobber, så strekker ikke tida til. Og da er det veldig godt å bo i leilighet. Pluss at huset krevde da en stor del oppussing. Og det slipper vi å gjøre, det er noen andre som gjør. Og vi er veldig glad i å sykle. Vi er glad i å padle. Og vi er glad i å være ute i friluft og på tur og holde på med sånne ting. Jeg er vel kanskje litt mer på Glommastien nå enn vi var før. Ja, at vi bor så nærme. Fantastisk område med masse flott habitat for fugler og sånn, så det er masse fint å se på inne i skogen der.